gården her jo opprinnelig fra slekta mi, så jeg tok over her 1. januar 2020 sammen med mannen min, Morten. Og her driver vi med hovedsakelig mjølkeproduksjon, men også kønn da. Det 130 mål med kønn, såkønn. Og så har vi 220 mål dyrka, eng, og så er det ca. 55 mål med beite da. Så har vi også litt sånn innmarksbeite, ca. 40 mål avlått. Så er det vel, ja, 600 mål med skog da. Du er jo, du er yngst i en søskenflokk av tre, og hvordan har det seg at det er du som har tatt over bruket? Nei, det var en hard kamp det. Nei, det var jo, eldste fikk jo førsteretten så klart. Så jeg har jo, må jeg si, jeg har hatt flaks, for jeg har jo drømt om det i mange år. Men jeg har jo visst at jeg var sist i en prioritert rekkefølge, så det var egentlig bare flaks at jeg fikk ende opp med den garn her. Men jeg har jo ikke lagt skjul på at jeg har vært interessert heller da. Det har jeg jo vært, og så har jeg gått på Ås husdyrvitenskap der og vært, ja, innenfor landbruket hele veien egentlig, sånn, ja, interessemessig. Mange kjenner deg jo kanskje igjen fra Gemo, og du har jo en stilling der. Forklar hvordan gårdsdriften er i forhold til arbeid og hvem som er involvert her. Ja, ja, jeg jobber jo 100% i Gemo, attåt at vi driver den garn her. Og Morten, han jobber jo litt som elektriker, i hvert fall fra oktober til april. Det er 60% stilling cirka. Og så er han gardbruker på heltid da, fra april og så til oktober. Og så er vi jo så heldige at vi har en førårsmann, eller kårkall, i nabohuset, som er veldig involvert og interessert. Og det setter vi jo veldig stor pris på, en rådgiver så nærme, som også vil være med i drifta, stelle ku og er med på slotten og kommer med gode råd når vi trenger det. Og så har vi jo en del hjelpere rundt omkring ellers, både søsken og søskenbarn og noen onkler og litt forskjellig som hjelper til når det trengs da. Så jeg synes vi er veldig heldige sånn sett at vi har så mange som er interessert i å hjelpe til når det, vi har behov for det, og at de synes det er artig selv også. Nå er førsteslotten i gang. Hvordan er det? Er det på vanlig tidspunkt for dere, eller? Ja, det er vel egentlig det. Det pleier som regel å være i starten av juni, egentlig. Stort sett. Vi ligger jo 450 meter over havet. Så det hender seg jo det er litt forskjell her og litt lågere ned. Men vi ser vel kanskje det mest på kønnproduksjonen da, at det noen år så, hvis vi ikke, rett og slett ikke får kønnet, at kønnet blir klart, så blir det fôr åt kua da. Så det er også grunnen til at det er fint å drive med både mjølk og kønn når du bor så høyt over havet da, at det, du har den fleksibiliteten hvis du ser at det enten trengs mer fôr eller at kønnet ikke blir klart, så kan jo faktisk kua utnytte seg av det da. Nå tenker jeg at jeg skal utfordre Morten for å, til å fortelle litt om grovfôrproduksjon, men hva er bestillingen fra fjøset? Nei, der har vi litt forskjellige bestillinger da. Kua vil jo ha ypperlig kvalitet, sånn at hun kan produsere mest mulig mjølk. Men så har vi jo sinku og ungdyr som helst ikke skal ha veldig god kvalitet. I hvert fall sinkua må jo ha litt mer fiber og ikke så god kvalitet på fôret, for da blir de jo store. Så det er jo det å finne den balansen der da, at den ikke slår alt samtidig, men at den kanskje høller at noen stykker, sånn at den får fôr til sinkua og da ungdyrfôr. Og vi fôrer ikke opp buksen selv, vi selger dem som livdyr. Så i hvert fall sånn der i dag, for vi har ikke plass eller kapasitet til å fôre opp bukser. Så derfor så er ungdyrfjøset fullt med kviger, både unge og drektige kviger, og sinkuavdeling da. Det er mye gamle bygninger på tunet her, og fjøset også er jo en viss alder. Ja, det ligger litt historie i vegga på den garn her, for det har jo vært i slekta mi i flere hundre år. Og en del av bygningen her var jo mye flittig brukt før, kanskje ikke like mye brukt i år. For det var jo potet og kålerot, og det var jo så mye forskjellig. Det var gris, hest, kaniner og høner og alt mulig rart. Mens i dag så har vi mjølkeku da, og så et par geiter.
og klarer oss egentlig fint med det. Og før til så var det jo mange flere som jobbet på gala, så det var jo det husrom her da, som folk bodde i, men som ikke blir brukt i dag på samme måten. Så det litt jobb da, å vedlikeholde alle de gamle bygningene rundt omkring her, men det har jo sin sjarm også da. Det var halvannet år siden dere tok over. Hva planene for utvikling av bruket? Dere har kanskje gjort noe allerede om? Ja, det har vel kommet opp et nytt redskapshus da. Bortsett fra det så er vel planen etter hvert å sette inn en mjølkerobot da. Ikke fordi vi ikke er glad i mjølke, fordi vi er veldig glad i mjølkeku begge to. Men vi ser jo at det er en lettvinn avløser da, med tanke på at den blir veldig bønnet i klokkeslett når den har mjølking om morgenen og kvelden. Så det er jo egentlig hovedsaken der for å bli litt mer fleksible. Og så vil vi jo bruke like mye tid i fjøset, selv om vi setter inn en mjølkerobot. Og så ser vi at vi trenger å ruste opp litt i ungdyrfjøset, for det er fra 1980-tallet, så det begynner å bli litt slettig. Så vi tenker vel å gjøre det i samme slengen da. Det er et løsdriftsfjøs i utgangspunkt her. Ja, det var båsfjøs. Jeg har vært med og tatt mange fjøsdel nede i båsfjøset. Men i 2008 så da var det et klart nytt fjøs her, som far min stod regi til. Det ble bygd i gamle låven da. Så vi har ikke bygd noe nytt bygg, men det er helt nytt på innsida. Så da ble det løsdriftsfjøs og mjølkegrav. Så det har fungert veldig bra frem til i dag, da. Og hvor mye produksjon er det her, da? Det har vært i overkant og underkant av 200 tonn, egentlig, frem til i dag. Og så er det i år, i 2021, så kan vi produsere 250 tonn. Så det er jo... ja, det var interessant å se om vi kommer til å klare det. Men vi har jo i hvert fall mange dyr som skal kalve og ser at vi kan få det til. Så det blir interessant å teste kapasiteten, for det er med tanke på antall dyr det er plass til i fjøs og sånn i tillegg da. Men ja, det får vi ta en evaluering på slutten av året, om det er vi trivs med 250 tonn, eller om det vi vil gå ned rett over. For så. Jeg vil anta at det er mye NRF inne i fjøset her. Ja, det er hovedsakelig NRF i fjøset her. Men jeg må jo få slippe til Morten, og han har jo litt lyst til å utforske litt, så det... Han har fått lov til å prøve noe annet også, men jeg må høre det litt, ja. Så han, jeg liker jo veldig godt at han involverer seg litt i avlen han også, så vi diskuterer jo en del avlsplan da, og hvilken strategi vi vil ha. Så vi har jo lagt om strategien litt ut fra det far min gjorde, for han brukte jo vanlig NRF. Mens nå bruker vi mer kjønnseparert, og så bruker vi kjøttfe da, på de som vi ikke vil satse videre på. Så da har vi litt mer kontroll på hvor mange kvigekalver vi får hvert år, da. Så lenge de tar seg med kjønnseparert. Så det er interessant å se hvordan den strategien slår til, da. Er det spredt, eller er det konsentrert kalving? Vi har spredt kalving hele året. Men vi har jo siktet sunt på mest mulig mjølk på samarshalvåret, da. Med tanke på samarstillegg og sånn. Så det er mye kalvinger på våren og sommeren, og så er det litt mindre utover høsten. Men jeg har stort sett kalvinger hele året da. Hvor kom interessen, og hva er drivkraften for å ha såpass husdyrinteresse? Interessen min, og egentlig Morten sin også, har vi hatt fra tidlig alder, for vi har vært involvert i gardslivet fra vi var små. Og så har det vel egentlig bare, vi har ikke ført i presset på denne interessen, det er bare noe som har kommet av seg selv. Så merket jeg vel først, det var vel egentlig drømmen å bli dyrlege, men så fant jeg ut at det var ganske mange andre spennende yrker også innenfor landbruket. Og jeg visste jo hele tiden at jeg ville drive med noe som hadde med dyr å gjøre da. Så da endte jeg opp på Ås og gikk husdyrlinja der, og endte opp som avlsforsker i GNO. Og det synes jeg fungerer veldig fint attåt å drive gard egentlig, for det er en fleksibel jobb. Og relevant også i forhold til det vi driver med her. Og Morten er jo veldig interessert i både dyr og det som skjer på jordet, så det er egentlig veldig godt å være to styrker til å kunne diskutere hvordan vi skal gå fram da. Det er godt å være to. Thank you.
Da det første slott her på Storlien. Hvordan ser årets samlinger ut? Det ser egentlig veldig bra ut, synes jeg. Vi hadde jo mai da, det var egentlig litt kjøligere og en del regnvær. Så det lurer jo litt på hvordan det skulle bli, men det busker seg fint og kommet egentlig veldig fint i år etter vinteren nå. Det var lite skader fra vinteren. Så fikk en mai med buskinga og kalvær, og så kom varmen, og da ser det nå ut som at det blir kjempeavling egentlig. Ja, hvis en både skal ha så mye avlingen kan få, hvis en samtidig skal ha kvaliteten da. Hva det dere sikter mot i grovfordyrkinga? Nei, vi prøver åt kua, så det denne blendinga da, som vi egentlig prøver på, for vi har en del jorder som vi driver mer intensivt, som kanskje ligger i tre år, og der tar vi tre slåtter, og ja, rundt 0,90 kanskje, jevnt over der. Så har vi en del jorder som ligger i to år, nei, i fem år mener jeg. Og der prøver vi å høste litt mer struktur da. Så er egentlig denne miksen da, å få til det grommeste kufôret. Både å få magen til å fungere og få samtidig få mjølk. Og hva det avgjørende for hvor dere dyrker hva og hvor ofte dere legger om? Nei, vi driver jo lever i såkunn at strand da. Så vi har 130 målvers i året med kønn, og så 220 med eng. Bør ha 220 med eng egentlig for å få nok avling åt kua, det der det har løgget egentlig. Og da har du jo slik som jordet du har filmet nå i dag, det er egentlig, der blir det tidlig bært og er god jord, så det er egentlig grådig fin kønnjord. Så der tek vi vel, og samme så har du noen flere likedanne jorder som ligger fint i soldelinga, og der ligger det kanskje bare i to år med grasavling eller tre, og så har vi en del jorder som ligger mer i skyggen, og der prøver vi å lette ligge i fem år da. Men vi legger jo at alt i kønn, og som er gjenlegg. Og da er det vel, ja, slik som, det varierer jo veldig med året på en måte, og mye som går frem som kønn, holdt jeg på å si, men da han, så lenge han har ku, så kan han jo, har du jo det alternativet å slå det da, så får du nyttiggjort det i tallel. Så det er vel egentlig det som spiller inn litt, for hvis vi har vi noen jorder som skal ligge i fem år, så der prøver vi bare å ta to slåtter da, og der blir det gjerne litt mer struktur tid. Da er det gjerne litt steinrik jord kanskje, som ikke har lyst til å pløye for ofte. Ja, nei, det er greit å bare se torpa der. Fortell litt om høstelinja dere har, for det er både litt rundball og noe silo. Ja, en Lars, han har jo hatt, sette vel opp en tårnsilo i betong, tror jeg var på 80-tallet, etter han tok over en svigerfar. Og den er jo i drift i dag, den. Så var med noe, det var noen tresilo kommer også, men de er med som døtte ut da, men den tårnsiloen i betong, den er med, så da har vi en lessevogn 15-16 kubikk, som passer diger, som går fint inn på låven. Før så har det vært lagt på fysterslotten, egentlig støtt, men så var det det året det var tørsammer, da tolte vi til å legge noe i silo på fysterslotten, og så la vi på treårslotten. Og da fikk vi egentlig fryktelig gode resultater av det. Det var både bra med tørstoff, og jeg tror det var 0,96 vi lå på. Så fjellbæren skrøta oss da. Og ja, og etterpå har vi egentlig lagt på treårslotten. Det har fungert fint, det har ikke vært noe slag, noe brask eller rat på toppen. Det har vært i fôring fra første meteren. Så det er vi nå egentlig veldig godt fornøyd med, og ellers så går det i rundbeller. Og når er det du fôrer opp da siloen? Nei, den har vi ofte brukt på å åpne nyttårshelgen egentlig. Så han løgge, det er jo fint, det har han jo løgge, det er jo høst i slutten av august, september, og da er jo litt kjøligere i vær også, jeg vet ikke om det er det som, han har i hvert fall fungert fint. Så da har vi åpnet nyttårshelgen, og så er det vel en måned eller to.
og så den ja, to-tre måneder. Da har vi fôret med rundbeller. Ja, jeg har fôret med silo ofte om morgenen eller eften da, og så med rundbeller som nesten blir anholdt stell da. Så det har egentlig fungert fint, og det jo om å gjøre å få til denne mixen, så ureatallet riktig. Når dere legger opp til tre slotter, når det optimale tidspunktet for å få slott her oppe da? Nei, det jo værmessig det, som helt denne, men hvis været spiller på lag, så det vel ofte slik begynnelsen til juni, ofte vi tar første slotten med. Mellom 5. og 10. juni ofte, så det dårlig vær, så kommer den jo ut på 20. juni og slik, men da blir det jo grovt mye av det. Så da må den jo betale litt mer for kraftfôret, da. Og så anslåten ofte i slutten av juli. Bør helst ta den på juli, skal vi få til en treavslått, og samtidig at det vekser opp at litt før vinteren, for det er jo svært. Det kommer i vegen litt før vinteren. Hva er det dere dyrker i grovfôret, eller grasblandingen her? Nei, jeg liker å prøve mye rart, ja, Anna, så det vel mest som der som vi har, der som det skal ligge i tre år, så det vel egentlig stort sett timotei og engsvingel og kløver, da. Og så der som det skal ligge i litt flere år, så har vi prøvd både noe strandsvingel og bladfaks og blandet i atåt. Og ellers så har vi noe prøvd å direkte så litt flere år i raigras og ett år i raigras. Så det har nå egentlig vært suksess det. Jeg tror på direkte såing. Dersom det steinrikt så det fint å slippe å ha opp at. Hvor kommer denne interessen for å teste og være så, ja, prøve noe nytt hele tiden? Nei, jeg vet ikke. Det jo noe som... Jeg jo ikke herifra, men har jo hatt en bestfar og onkel og søskenbarn nå som driver en gard oppe i Snertingdalen med mjølkeku. Så der har vi jo egentlig vært fritt fram siden vi, før vi kunne gå egentlig, og gjort som vi har ville stort sett, og aldri fått kjeft. Og lært av feilene våre selv, så jeg tror det egentlig det som gjør at interessen der, og at det moro, at den har fått gjøre som en vil, og ja. Så har vi som hører bra miljø og en fin gjeng. Det det både her det jo mye galdbrukere rundt oss som driver med det samme, og det blir mye som et miljø da. Så det jo trevelig, og samme oppe i Snertingdalen nå, så det jo bra miljø for mjølkeku. Så det nok mye å si for min del at den ikke føler seg alene, tror jeg. Det mye som at du kan ha med litt det sosiale også, at du ikke bare går og suldrer på garn. Nei, så det tror jeg egentlig at jeg må vel takke på mutteren og fatteren nå, for vi bodde jo, jeg har ikke vokst jo på gal egentlig, men de har jo kjørt oss litt, så har vi hatt jævngamle, jeg og bror min og jeg er jo interessert yngre. Så ja, da har vært jeg og henne, og så søskenbarna våre er jævngamle, så da har vi vært en fin gjeng som har fløget her da på en bestfar da, og senere onkel. Det både glede, sorg og fortvilelse sikkert. Ja. Grunnen til at den synes det er moro å ha interessen er jo fordi at den får lov til å prøve, og sånn lytter jo takken svigerfar også, som gjør at den synes at dette er moro. Så det som jeg har sagt, eller som vi sier, at oppe her så det ingen sjef, men vi et team. Så det både jeg og Anna og Lars som sjefa. Og ja, vi arbeider egentlig godt ihop, selv oppe her, og går litt av seg selv. Så det moro. Høstelinja her på Storlinn, og der det blant annet en Klas presse, den trekker du bak en Klas traktor. Hva er erfaringene knyttet til det utstyret? Nei, stort sett er jeg veldig fornøyd. Det var jo
Kapten Lars som egentlig var grei åt meg og han når vi rett før vi tok over så investerte jo han I ny press og pakker. Så det går og går det. Så de jo, har vi jo hatt pressa på service på Lenemaskin på Rusøgda. Ja, nå det vel 2-3 år da, så vi har hatt det på slik årlig service. Så garantien, så den fortsatt gjelder. Og da går det dette, som alt denne. Jeg tror jeg egentlig ikke så opptatt av merke og hva den kjører, men jeg tror det meste bra, men det mest om servicen som betyr noe. Så den nå I hvert fall vært enestående ned på Lenemaskin. Lars har jo brukt dem I hele sin tid, og det har vært bare positive ord. Og egentlig så har jeg og Anna bare fortsatt I sommertralten. Så da vi glad I en runde. Det at dere kjører singelpress og pakker for seg selv, det vel noe med topografien her, kanskje? Ja, det mye av jorda her som egner seg åt kombipresse. Men så har du disse smålappa som bratte, og samme med bakken her, så det mye som har sikkert gått med kombipress også, men da tror jeg den må opp på traktorstørrelsen også. Så det noe man har jordpakkinga og alt mulig. Da. Men det fungerer egentlig fint, like vi har gjort det nå, synes jeg, at slår, går med som slår om eften kveld, og så dagen etter så det å koble på pressa og pakkeren, og så en presser og en pakker, og så på eften kveld at så kan en sanke bunter og en slå mer, så da går det nå egentlig, går det nå døgnet rundt, utenom når den sæv egentlig. Og I fjor så ble det ny traktor litt sånn brått og brutalt. Det har vært det. Jeg var litt ueldig. Så jeg hadde en X7 før og var egentlig fryktelig fornøyd med den. Lett traktor med mye hester, så den gikk nesten bær I bakken her med pressa den, egentlig. Men det ble noe som det ble. Så det ble en klas. Så igjen. Og noe som, ja, jeg har jo vokst opp med Njåland og AK egentlig. Så jeg drev meg som å prøve det, og Lars har jo vært kormikkfrelst. Og da var det jo, jeg var uveldig da, så vi var fryktelig heldige og fikk låne Neven Børke. Stilte jo opp med traktor på dagen, og den var det jo brøllupsdyr og en og andre her I fjor. Så da kunne vi bare ha den, sant? Da vi fikk ordnet oss med noe nytt. Så det var egentlig ikke noe problem. Og så drev vi og kikket litt og slik, så begynte jeg å fable om en New Holland. Jeg da fikk meg som til slutt lurt med meg en Lars. Men da sette han ned foten, da, for det, her skulle det bare være omsa rødt, og hvis ikke så skulle det være Lenemaskinprodukt. Så da ble det denne. Så vi prøvde en 460, og så var det vel en 640 eller 650, tror jeg. Men det var... Den ene syntes jeg var litt for liten, og den andre syntes jeg var litt for diger og fampete. Åt garn her, og så da endte vi på denne. Plutselig sto den even her, men så da ble det slik. Og det jo en 550 med trinnløs girkasse, hvordan dere får kjørt denne I bakken her med pressebakk? Nei, det en drøm egentlig det. Det bare å sette turtasjen min og starte kraftuttak og trykke på cruisekontroll egentlig. Sitte og se på utsikten og ja, kose seg. Hvordan opplever du førekomforten inne I den traktoren? Hei, jeg synes den veldig god å kjøre. Du har meg som har alt på øgernevnen din som du har bruk for. For så vidt. Jeg synes den veldig god å kjøre. Jeg har ikke kjørt så alt for mye egentlig, men det noe av det beste jeg har kjørt den nå I hvert fall. Hvordan ser drifta ut her om 10 år? Nei, vi ser vel for oss at det sånn noenlunde som I dag egentlig. Vi har ingen store planer om å øke noe ytterligere enn det vi driver nå. Men
ja, vi håper at vi begge to kan være like involvert da, I driften, for vi synes jo begge det veldig spennende å drive her. Så ja, det å finne den balansen der da, mellom jobb utenfor og, og drive gard hattet når vi to. Det får du ha lykke til. Jo, takk.